Vi vet jo at høy aktivitet, så det også dessverre høye antall ulykker. Så jeg bekymret for det selvfølgelig. Jeg ønsker jo at folk skal vise båtvett og ta hensyn til både til de øvrige trafikantene og ikke minst til sin egen sikkerhet. Det veldig gode ord. Vi veldig fornøyd med at vi nå har fått en egen samfunnssikkerhetsminister som virkelig rundt og ser hvordan beredskapen fungerer. Nå var jo sommeren i fjor en rekordsommer i forhold til antall oppdrag. Vi hadde fint vær, noe som gjorde at det var veldig mange båter som ferdes på sjøen. Det var også en del ulykker. Det har vi tatt høyde for, og vi gleder oss til å styrke beredskapen med samvirke som fokus fremover. Hver enkelt har ansvar for sin egen sikkerhet. Det er klart vi skal redde når vi redde kan, og det er mulighet for det. Men helt utgangspunktet så må man tenke gjennom hva man utsetter seg selv for. Men vi skal være på sjøen, og vi skal nyte sommeren og våren og den vakre naturen vår. Men bruk ved. Skal du på sjøen i sommer? Ja, jeg har hytte på en øy og kjører frem og tilbake med egen båt. Og jeg fisker og jeg bader, så ja, absolutt.